De Norges, eller vent litt, verdens råeste tvillinger. Her Markus og Martinus! Jeg tror jeg i ferd med å bli betatt av det. Oh, nei, finnes det en sjans for at du la en som meg? For når de ser på meg, så blir jeg mot knærne. Hvordan kan det være feil? Du så på meg og ba meg gå en annen vei, så jeg må finne deg som det. Og bila i dessvei kommer ikke over hvordan du sa nei til meg. For når du ser på meg, så blir jeg mot knærne. Hvordan kan det være feil? Du så på meg og ba meg gå en annen vei, så jeg må finne deg som det. Så for meg med hvitt kjørt og langt tå, du en engel. Men du virker så sur når du prøvde å prate det. Så jeg trenger bare noen som jeg likte. Jeg vil bare ha ei som ligner på deg. Vær så god, gutter, og nydelig levert. Fy søren, altså. Det der var helt rått. Jeg håper en dag jeg blir like god som det. Nei. Det var snilt sagt. Tusen takk. Du, det er jo, alle danserne våre har vært igjennom første dansen sin nå. Ja. Hva syns dere? Er de flinke? Ja. Det er, liksom, det er vanskelig å si hvem vi syns skal gå videre og sånn. For liksom alle sammen, nå er det bare flinke igjen, liksom. Men vi må jo si vi heier på Stian, da. Ja. Det får være lov. Hvis dere skulle... han har faktisk blitt god òg. Ja, han har faktisk. Det har vel de andre blitt òg. Det er det. Ja, de var veldig flink, da. Men spesielt Stian også. Jeg er stolt av han. Hvis du skulle gitt dem noen tips? De må i hvert fall, jeg ser at de har det veldig gøy, men liksom, de må liksom holde det oppe. Alltid ha det gøy og kose på scenen. Det er veldig viktig. Mm. Tusen takk til Markus og Martinus. Nå er vi klare for danserunde nummer to. Og da skal danserne våre ut i en dans som dommeren altså står om igjen, Katrine.